有了十万就怕吧。去问到的神婆，人民都有了门，我有了可能等久了。爸爸，我贴了空有了门呢，是有了。Ja, i kvöld, da de færre sång, sier pappa. Om kvöldet sitter luktasisteren vi fødderleie i sannsynet til Ola. Øyne for hver den dronker som Peter. Han gledde seg så nekv til jævlene skulle komme. Men han held at hun gikk så sånn. Men dagen for Peter en tur i skolen. I hånden i henne en trepinn. For hvert tre han gikk fram vi, slå han og slev i pinnen. Øynestene vi en hegg la en store støyner. Av tannstøynen slå han truslø. Han helt av jeg var så løy. Som om det sang etter henne. Han stod inn og løt og lurt deg. Men hva hendte? Støyneren før til Søyes. Her, som støyneren i lige, var nå et åp. Peter hukte inn og sa at en lang gang gikk inn i hedgen. Peter var altså ikke benjen. Han gikk etter gongene. Hjemme han ikke et vakt jøserne. Han var blodt av forviden og for langer og langer inn. Så hørte han jø. Det var akkurat som duka i. Men hva var hatt det? For i enden av gongene med en lydel hår. Peter lett hålen opp. Var det togene i hørst så det dog? Her inne arbeidet på en rikva av smavom vatter. Nekker maler og en lydeland trevågen. Ærer var i holdt ved å sette køleren og en løgetøyspil. Og opp at du ærer gjør du et dukk. Alle samler høyde ura gjerra, og ånden tørra varmest Peter. Men at enda var det en vatter som var i ferie legge sørste hånd og en av borg, som fikk eie av Peter. Hva gjør du her? Hvor ser du komme inn? Spurte vatteren. Ja, jeg vet ikke rettelig sjølver, svarade Peter. Jag har inte rätt för att visa att det inte är jag mamma. Säger vatten. Jolamären hukte bilsen av Peter. Du är den första drunkaren som har varit inne i hejnen till oss. Du måste ha varit lite tröjslö av stöjnen utanför. Du annars lyfter han sig upp. Hva har du sagt deg til? Ånden har sagt meg det. Jeg har også alls ikke om hva det gjør det. Nå, men da du nå har kommet inn, så må vi takke vel du møte deg. Men du må love meg at du ikke forteller for nøkron hos man kommer inn i hedgen. Jeg lover deg, Peter. Så førte han ut til vatteren, at vise Peteren rundt i heimen. I ene rommet møtte vatterne ura gjerra ved å seima og male dukker. Tar skulle noe at gjerra 100 000 dukker av treet var en jøla aften. Og gjennom øren rommet søtte tar vatterne som gjør det elektrisk tog. Men aren togene var pakket i eskjer, når det røyndar kort av en breid ved tunnelen og smal om togstøven. Og en skrivstod satt av vatterne og skrev opp til som bøttene yngste seg i jøla gav. Det
Det finner dere vite fra Tøymo Vatrumon, som får ut ur heimen og lurte og snukte seg av tusenen, for at lortet etter ikke av bøttene til å så om. At enda kom og tørte til hovedene, der Peter var kommet inn. Du må sørge skumt av deg heim. Jeg kan finne at det bedre. Da de kom ut ur heimen, var det blevet myrt. Men vatteren visste en av snærgøtt og gjøkken skoen. Og i utgjørnen av skoen, sier vatteren farvel, og bort over han. Peter skumte i seg høy. Det han ble ikke vært å søgne på nåt. Han sier ikke et år om vatterhedgen. Det er det han lovet, Jolamannen. Takk for søvnene, røpte Ole og Lutla sysselen. Er han da søvn sånn, pappa? Spurte Ole. Det var en jævla søvn, sier pappa. Jeg var nått, og sove vel. Men det som det ikke søvn var, at toppen på en reier i hyggen, høymest utenfor vindøyene.